I don't like to get to know you. Baby, like to get. I'll be affected by. Yes, Sofia, done. And SMS roulette. Again. Flaut! I videoblogg der vi er hverandre. Skal vi ha det? Nei, da blir vi sikkert enda for sur på hverandre. Kommer jeg å si på hverandre. Slutt. Ingen. Du får legge seg klein nå. Hjertelig velkommen tilbake. Til vår... Du skal synge. Til vår... Vi er et veldig syngemodus. It's you, it's you. Ja. Vi skal høre ikke kjendisfarmen, men først så tenker vi, og videoblogget er viktigst. Og i dag så skal vi... Ha? I would like to get to know you. Vi skal ha en get to know you tag. Og det som er, som kanskje er litt nytt... Vi har bestemt oss for å lage en video som er min første gang. Yes. Og ja, da kan dere bli litt bedre kjent med oss. Og da skal vi starte. Første kjæreste, og da kan du begynne å fortelle meg. Første kjæreste var min bestevenninne, ikke deg, men Sandra. Vi var sammen på barneskolen da jeg var 6 år, og egentlig mest fordi at vi hang så mye hele tiden, at folk bare, ja, fordi du er gutt og du er jente, så... Er dere sammen? Så da ble det. Ja, sånn var det jo. Og da må vi bare si at vi er ikke kjæreste. Det sier vi hele tiden. Nei, vi er ikke sammen. Når vi får spørsmål om det, alltid. Jeg er homofil, ja. Ja, og vi er ikke kjæreste i det hele tatt. Nei. Så var det historien om de første kjæreste. Ja, mer om at vi ikke er sammen. Det var min bestevenninne Sandra, som var min barndomskjæreste. Min første kjæreste fikk jeg etter at jeg hadde vært på leirskole i 7. klasse. Med Sander. Sander heter han, og han... Når man er på leirskole, jeg vet ikke hvordan det funker. Er dere på leirskole i Oslo? Jo, jo. Okay. 7. klasse. Ja, da dro vi med mange andre skoler. Gjorde dere også det? Ja. Ja, så da ble jeg kjent med Sander der, for han gikk på en annen skole i Harstad, men når man var veldig ung, så virket det jo som en annen skole i Harstad var en annen verden. Det var ikke sånn at man kjente noen fra en annen skole, liksom. Nei. Så han var jo helt ny for meg, og jeg husker at jeg gikk på sånne lange fjellturer, bare for at han skulle gjøre det når jeg var på leirskolen, og sånn. Og så var jeg bare skikkelig forelsket. Jeg trodde aldri at jeg kom til å få han, for jeg hadde sånn store rocket t-skjorter på meg alltid. Det var sånn emo, som jeg kaller det, og han var liksom pen og søt. Men så ble vi sammen da. Så ble dere sammen. Men da, spørsmålet, var han ditt første kyss? Ja, for neste spørsmål er mitt første kyss. Mitt første kyss! Mitt første kyss var med Sander, og det skjedde faktisk på en ganske fin måte, fordi at på skolen jeg gikk på, Ervik barneskole i Harstad, så var det sånn ungdomsdisco en gang i uka, og på baksiden av skolen så var det sånn sklie, der man går opp på en side, så det er dobbelt sklie. Yeah, yeah. Så kan man sitte på toppen, og så satt vi der, og så så vi på himmelen, og han og noen andre. Så romantisk, så var det et stjerneskudd. Hæ? Og så sa jeg hva jeg ønsker deg, og så sa han en kyss fra deg, og så fikk han en kyss. Åh. Og så sa de andre som satt med oss, æsj. Jeg ler, for mitt første kyss er med Sandera. Og det er da, jeg husker ikke direkte akkurat første gang vi kysset sammen, men det var et av de første opptak og bilder vi har av det. Det var da vi var på barne-tv på Fritt Fram med Asgeir, sjefen over alle sjefer. Da var vi 6 år og kysset veldig mye. Så ja, det var vel kanskje typ, jeg var 4-5 år, mitt første kyss var. Veldig tidlig. Herregud. Ok, yes, og neste tag er... Min første ordentlige kjæreste, fordi at de barneskolekjæreste våre skal jo på en måte kjæreste. Ikke regnes. Mm. Min første ordentlige kjæreste var... Mattern? Nei. Mathias, eller folk vet ikke hva jeg kaller han, Mattern. Ja. Min første ordentlige... Eller hva er en ordentlig kjæreste? Hva er en ordentlig kjæreste definert? Det er vel at man faktisk henger sammen og gjør. Litt over et halvt år, liksom, tenker jeg. Jeg hadde egentlig hatt et par kjærester før denne personen her, men siden de ikke varte lenger enn 6 måneder, som tydeligvis var kvalifikasjon for å få lov til å nevne noe her, så var min første kjæreste som... Nei, for det blir også feil for det. Min første kjæreste, i alle fall min første ordentlige kjæreste, der det var et forhold på sett og vis, var en som heter Vegard. Harm. Vegard, og han
jeg var vel 14 og han var 15 eller noe sånt. Okay. Og vi ble kjent fordi at vi snakket på Nettby, som var sånn... Åh, Nettby. Mm, Nettby. Som jeg forresten drømte at det ble skikkelig inn igjen. Og jeg sier åh, Nettby, jeg var aldri på Nettby. Jeg har aldri vært på Nettby. Åh, Nettby. Yeah. Ja, men det var en sånn nordnorsk greie. Ja, ja. Nei, det var kjempesvært i hele Norge. Mm. Yeah. Men anyway, så var jeg sånn med Søtt Vegard og... Hyggelig det, liksom. Hva var spørsmålet egentlig? Kanskje første, ordentlig kjæreste, ja. Og grunnen til at jeg tenkte at vi var ordentlig kjæreste var fordi at vi hadde sex. Nei, det var ikke jo, det. Var. Grunnen til at jeg tenkte at vi var ordentlig kjæreste var fordi at vi faktisk hang sammen ofte. Ja, ja, og... Du føler vel hva en ordentlig første kjæreste er? Jo, og at vi hadde hverandre i MSN-nikket vår. Ja, okay. Og at vi faktisk kommuniserte og hang sammen. Og jeg møtte hans familie, og han møtte min familie. Og... Eller gjorde han ikke det? Mm. Jeg møtte i alle fall hans familie. Og så ble det slutt, så. Mm. Det er veldig, nei, det er veldig trist for deg. Er du det? Nei, det er helt det. Men min, jeg har hatt min egentlig eneste ordentlig kjæreste. Han heter Christian, og vi er jo ikke sammen lenger. Men jeg er fortsatt... Neida. Men jeg er veldig glad i han, og han var en veldig, veldig fin fyr. Og en god førstkjæreste, vil jeg tørre på seg. Men det er ganske fint, for at av alle jeg har vært sammen med, så føler jeg at så å si alle har jeg bare sånn god minne med, ja. Ja, god minne med. Og om så det har vært noen som kanskje har sluttet på en kjip måte, eller man ikke har vært så snill mot hverandre, så har det uansett vært en sånn læringsprosess. Ja, du gæren, herregud. Og man klarer å sette pris på det, så har jeg liksom ikke fylt med noe hat overfor noen jeg har vært sammen med. Herregud. Sånn som når jeg var litt yngre, så var det fort gjort å bli litt sånn hater på dem, så det er kanskje svaret det. Men kun kjærlighet. Til Christian. Ja, til din ene og til mine 150 kjærester. Du har hatt litt flere kjærester, ja. Jeg har hatt ganske mange, for at... Ok, skal du telle sånn alle? Skal du telle alle ordentlige kjærester? Ok. Ok, kan du beepe navnet deres? Ok. For jeg må si det litt høyt for meg selv. Vegard... Ok. Mathias... Robin... Ni kjærester? Nei, det var faktisk for denne telsen ikke. Det var åtte kjærester. Åtte kjærester, for hun teller sånn. Men, fordi det er veldig vanlig. Men det her er snakk om fra jeg var 13-14 år, for at det begynner å bli 9 år siden. Herregud, ja. Så det var en i året da. Ok, da har jeg to da har vi sett Sandra til, som jeg egentlig ikke føler er ordentlig kjæreste. Så en... Nei. Ja, en. Herregud, jeg føler meg trist som bare hatt en. Ja, men du, vi snakker om det her i sted at du er best. Som singel. Ja. Sofie Lisa har hemorrider. Tights! Hemorrider!